God dag og velkommen til Lindalandet. I dag så skal vi snakke om et lite nytt prosjekt her hos oss. Ramial-tre. Kan kvist faktisk bygge jord? Når man går rundt på et småbruk eller ute i skogen etter rydding og vedarbeid, så blir det ofte enorme mengder med kvist, topper og småtrær liggende igjen. Og veldig mye av dette blir enten brent, kjørt bort eller lagt i en haug som man egentlig ikke helt vet hva man skal gjøre med. Men kanskje er det faktisk en ressurs i alt dette. For de siste årene har stadig flere begynt å interessere seg for noe som kalles ramial-tre. Eller på engelsk ramial chipped wood. Ofte forkortet til RCW eller BRF, fra det franske navnet Bois ramial fragmenté. Og egentlig handler det om noe ganske fascinerende. Nemlig tanken på at unge greiner og kvist kan brukes til å bygge levende jord. Ikke bare dekke jorda, men faktisk hjelpe naturen med å bygge jordstruktur, soppliv og biologisk aktivitet over tid. Men jo mer man leser om det, jo mer gir det egentlig mening. For hvis vi ser ute i naturen, så er det jo ingen som går rundt i skogen med kunstgjødsel eller jordfres. Likevel bygges det mørkt, myk og levende jord år etter år. Bladene faller ned, smågreiner brekker, kvister som råtner, sopp som vokser, og naturen lager sitt eget kretsløp. Kanskje er det nettopp det ramial-treet prøver å hente litt inspirasjon fra. Det spesielle med ramial-tre er at det ikke først og fremst handler om store stokker eller gammel ved. Det handler om de unge delene av treet. Småkvist, topper, greiner, unge trær og busker. Og gjerne løvtrær. Bjørk, osp, or, selje og rogn. Fordi det er i de unge greinene mye av livet sitter. For her finnes det sukkerstoffer, mineraler, proteiner, veksthormoner, næring og ferskt plantemateriale. Forskning rundt ramial-tre peker nettopp på at unge greiner inneholder langt mer biologisk aktivt materiale enn gammelt stammeved. Og det er derfor man vanligvis anbefaler relativt små dimensjoner. Så som jorddekke så anbefales omtrent 2-5 cm tykkelse. Men i praksis på småbruk er det jo sjelden ting blir helt etter boka. Og kanskje er det egentlig helt greit. For ute i naturen ligger jo småkvist, grove greiner, blader, bark og halvråtten ved om hverandre. Det er variasjon. Og kanskje er det nettopp variasjon som gjør skogsjord så levende. Noe av det mest interessante med ramial-tre er at det ser ut til å stimulere sopplivet i jorda. Og akkurat det er ganske spennende, for mange hagejordsystemer i dag blir veldig bakteriedominerte. Man gjødsler, freser, vanner og gir raske næringsstoffer. Men skogjord fungerer annerledes. Der spiller sopp en enorm rolle. Sopptråder, det hjelper til med å transportere næring. Det holder på fuktighet, bygger jordstruktur og samarbeider med planterøtter. Når fersk regnflis brytes ned sakte på overflaten, så begynner dette sopplivet å utvikle seg. Ikke over natta, men over tid. Og det er kanskje viktig å forstå med ramial-tre. At dette er ikke hurtiggjødsel. Dette er ikke et mirakelprodukt. Det er mer en langsom måte å bygge jord på. Og det er kanskje her mange begynner å sammenligne ramial-tre med andre typer jorddekke.
For jorddekket jo egentlig ikke noe nytt, for folk har jo brukt halm, høy, løv, gressklipp, bark, tang, sagflis og kompost i lange tider. Men de ulike materialene fungerer ganske forskjellig. La oss ta gressklipp. Gressklipp veldig nitrogenrikt. Det bryter raskt ned, det gir rask effekt, og kan være fantastisk i kjøkkenhagen. Men gressklipp også ganske kortlivet. Det forsvinner fort, kan bli slimet i tykke lag, og gir ikke nødvendigvis så mye langsiktig struktur i jorda. Det fungerer litt mer som hurtigmat for bakterier og mark. Ramialtre annerledes, for der det mer vedstoff, lignin og cellulose. Det brytes mye tregere ned, men bygger til gjengjeld mer varig jordstruktur over tid. Så kanskje man kan si det litt enkelt, at gressklipp gir rask energi, rask nedbrytning og rask effekt, mens ramialtre trenger prosess, mer soppliv, mer langsiktig jordbygging. Og kanskje det nettopp derfor mange begynner å kombinere ulike typer med jorddekke. Og så har vi halm. Halm jo utrolig populært i kjøkkenhager, og det skjønner man godt, for det holder på fuktighet, demper ugress, beskytter jorda og isolerer godt. Men halm også ganske annerledes enn ramialtre. Halm inneholder mindre vedstoff og mindre lignin enn greinflis. Det brytes raskere ned og gir ikke helt den samme skogbunneffekten. Dessuten halm ofte ettårig materiale. Ramialtre kommer fra flerårige trær, og trær bygger opp veldig komplekse stoffer gjennom mange år med fotosyntese og vekst. Det gjør at greinflis oppfører seg annerledes biologisk. Så har vi vanlig bark og vanlig treflis, og her blir det fort litt forvirring, for mange tenker, flis vel flis? Men ramialtre egentlig noe ganske spesifikt. Vanlig grov treflis fra stammer og eldre ved inneholder mye kjerneved og cellulose. Ramialtre fokuserer på unge greiner og vekstlag, og det betyr mer bark, mer kambium, mer næringsstoffer og mer biologisk aktivitet. Så 2 hauger med flis kan faktisk oppføre seg ganske forskjellig i jorda. En ting mange lurer på stjeler ikke flis nitrogen? Og det korte svaret jo litt, men kanskje ikke på den måten mange tror. For når fersk flis brytes ned, trenger mikroorganismene nitrogen til arbeidet sitt. Derfor kan det bli en midlertidig nitrogenbinding helt øverst i jordlaget. Men forskning og erfaring viser at dette vanligvis skjer ganske grunt i overflaten, og etter hvert som materialet brytes ned, så kommer næringen tilbake til systemet igjen. Mange anbefaler derfor å bruke flisa oppå jorda, ikke frese den dypt ned med en gang, og gjerne kombinere med nitrogenrikt materiale som husdyrgjødsel, gressklipp, kompost eller bokashi. Og egentlig gir jo dette ganske mening. For naturen bygger også jord gjennom blandinger av grønt materiale og ved, blader og organisk avfall. Noe som også interessant, at ramialtre ser ut til å hjelpe jorda med å holde bedre på fuktighet over tid. Og det jo ganske aktuelt i dag. Mange opplever tørke, hard jord, kompakt leire eller jord som blir steinhard i sola. Når organisk materiale bygges opp i jorda, kan jorda bli mer svampaktig, mer levende og mer luftig. Ikke nødvendigvis med en gang, men gradvis. Og kanskje det nettopp det som gjør slike prosjekter så spennende. At man begynner å tenke mer langsiktig. Ikke bare hva gir størst avling neste uke, men hva slags jord vil vi ha om 5 år?
Og kanskje er dette også noe av grunnen til at stadig flere blir opptatt av regenerative metoder. Ikke fordi alt gammelt er feil, og ikke fordi alt nytt er riktig, men fordi mange begynner å stille spørsmål ved hvordan jord egentlig fungerer. Og kanskje er det egentlig det som gjør amialtre så fascinerende. At dette ikke handler om raske løsninger. Det handler om tid, om kretsløp, om å bruke ressursene man allerede har rundt seg. Kvist som før kanskje bare ble sett på som avfall, kan plutselig bli en del av jordbyggingen. Og kanskje er det egentlig litt fint å tenke på at små greiner og buskas som mange bare vil bli kvitt, kan være med på å bygge ny jord. Ikke over natta, men sakte, akkurat slik naturen selv gjør det. Og der sa kvistknuseren stopp, ja. Det er visst ikke bare å mate den med halve skogen på en gang. Etter litt prøving og fundering måtte vi bare innse at dette ikke kom til å bli fikset i dag. Så da ble det brått en pause i flisproduksjonen her hos oss på Lindalandet. Hvis vi går litt tilbake med å tenke på dette spørsmålet med hvordan jord egentlig fungerer, så er det kanskje nettopp der bøker fortsatt er utrolig viktige. For i dag er det veldig lett å se en kort video, lese et innlegg, høre en mening og tro at man har forstått hele temaet. Men når man setter seg ned med bøker og faktisk leser ordentlig, da skjer det ofte noe annet. Man får sammenhenger, historie, erfaringer over tid, motargumenter og nyanser. Og kanskje viktigst av alt, man lærer å tenke litt langsommere. Vi merker i hvert fall selv at det er noe eget med å lese gamle hagebøker, jordbøker og erfaringer fra folk som faktisk har prøvd ting gjennom mange år. Ikke bare en sesong, for jord bygges jo heller ikke på en sesong. Takk for at du så på. Jeg håper du syns denne videoen var litt nyttig. Og tusen takk til dere som abonnerer. Og vi blir alltid glad for en tommel opp. Og hvis du ikke abonnerer, så blir vi veldig takknemlige om du ønsker å gjøre det. Det koster ingenting, men det gleder hjertene våre. Så da håper jeg vi ses i neste video. Takk for nå. Ha det!